første gang vil Insider vise hvordan Forsvarets spesialkommando trener opp den nye fallskjermjegertroppen til å bli krigere. Jeg har blitt skutt! Hjelp! Jeg har blitt truffet! Det her burde dere kunne. Dere er ikke så i koma. Senker du børsene dine? Vil alle aspirantene klare å gjennomføre øvelsene slik at de kan kalle seg fallskjermjegere? Det verste som kan skje er at du deiser rett i bakken. I Insider forrige uke så var vi med da Forsvarets spesialkommando plukket ut den nye fallskjermjegertroppen. Skal du bli fallskjermjeger, eller skal du ligge og sove? Nei, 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 nei! Ja, dere får ikke poeng ved å stå og prate. Dere må handle. Av 1400 søkere så sto det til slutt bare 14 aspiranter igjen. Det er vår oppgave nå å gjøre dem til så gode krigere som mulig. For det er det de faktisk skal bli. I kveld skal dere få se hvordan Forsvaret trener disse aspirantene til å bli profesjonelle fallskjermjegere. Vi er på Rena militærleir, og aspirantene har begynt på treningen mot å bli fallskjermjegere. Det første aspirantene må lære er å klare seg selv i naturen, uten forsyninger av mat eller drikke. I 10 dager har de vært ute i skogen på overlevelseskurs. De siste 48 timene har de tilbrakt hver for seg. Dette kalles isolasjonsfasen, og er for mange den tøffeste delen av kurset. Jeg vet ikke, i starten så var det jo helt greit, det var veldig godt. Og så merker jeg at jo nærmere slutten det går, jo mer venter den og tenker på at jeg skal tilbake. Jeg merker jeg savner mamma, pappa og familien hjemme. Jeg gjør det absolutt. Når man sitter der alene, så setter man mye større pris på de man er glad i, og man får liksom lyst til å være litt mer rundt de. Det var noen dager siden, så mente troppssjefen at han hadde hørt ulv. Da tenkte jeg at da er det noen jeg skal lede, så er det best å være forberedt. Og siden jeg ikke har ammunisjon, så er spyd den beste muligheten til å overleve her ute. Den, og så den lille. Så da er jeg klar for å møte ulven. Grunnen til at vi har det kurset her, det er for å gjøre gutta mer robuste. Det som vi kaller for feltsvin, at de skal bli glad i å være ute, og at de skal tåle det. Det andre er at de rett og slett skal få den kunnskapen og kunne overleve hvis det går til dundas på et oppdrag, og de virkelig har behov for det. Det er et bra kurs. Mange som vokser på det her. Noen har jo en fordel at de har vært ute mye før. Andre har vært mest i byen og har en ganske bratt læringskurve på det kurset her. Isolasjonsfasen er over, og troppen er igjen samlet. Spring, ønsker deg av hjertet alle gode ting, og si meg så vil du mere. Gratulerer! Gratulerer med dagen. Gammel blir du? Jeg ble 19. 19? Det har jo vært kontrast til det vanlige, med mamma og blåbærmuffins på senga. Men det var sånn det ble, da kan ikke jeg klage så mye. Men jeg skal ikke si at jeg ikke gleder meg til å komme hjem til helgen. Nei, det skal jeg ikke. Isolasjonsfasen over. Noen har sikkert følt seg litt mer isolert enn andre, men ja, vi skal ikke dvele noe mer med det nå. For nå skal vi gå over i neste fase, og den består av en nattnavigasjon og prosedyretrening. Etter noen minutters hvile beordres aspirantene ut på en nattmarsj, hvor de skal ta seg gjennom fiendtlig territorium. Så det blir en del timer gåing i dag også, gutter.
Neste morgen finner befalet troppen på det avtalte samlingspunktet. Men mangelen på felterfaring sitter fortsatt igjen. Det kalles egensikring, det. Ja, det. Det er akkurat gått gjennom fiendtlig territorium. Da må det også være helt klare, ikke sant? Nytter ikke å være en halvveis her nå. Dere har lært også det med å finne ordentlige dekninger. Så det her burde dere kunne. Dere er ikke så i koma. De er jo fortsatt litt sivilister, ikke sant? De må holdes litt i øra, og de må følges opp. De har ikke helt fått den ånden som de skal ha enda. Det er bare noen få uker siden disse unge mennene levde sivile liv med skole og venner. Makter de ikke den brå overgangen til krigens krav, vil de lukes ut av fallskjermjegertroppen. Det er vår oppgave nå å gjøre dem til så gode krigere som mulig. Vi må forberede dem både mentalt og teknisk på at de skal bli gode krigere. Vi må lære bort det vi kan for at de skal stå best mulig rustet hvis de eventuelt skal ut en eller annen gang og krige. For å kunne løse skarpe oppdrag i en reell krigssituasjon vies en stor del av treningen til ulike stridsdriller. Det skytes med skarp ammunisjon, og det er bare noen få meter mellom aspirantene. Det kan se litt uoversiktlig ut, men gutta har kontrollen. Og fokuset vårt som instruktører er å ta vare på sikkerheten. Senker du børsta di når det kommer folk her? Senker du børsta dine? Det er hele tiden ting å jobbe med, så det er vanskelig, men det er jo veldig, hva skal jeg si, kult da. Aspirantene avfyrer opp til 100 skarpe skudd hver i løpet av en drill. Og ammunisjonen kan være dødelig på flere kilometers avstand. Aspirantene må beherske flere ulike våpen, blant annet håndgranater, panservernmissiler og sektorvirkende sprengladning. Håndteres denne ladningen galt og den går av i feil retning, kan det kveste hele troppen. Derfor er befalet svært nøye med sikkerheten. Sunde, du har sett kuka det til? Ja, det var rett. Jeg bare prøver å få de andre til å se bra ut. I dag er den artigste dagen. I dag skal vi kaste splint og sjokkgranater, og så skal vi skyte med den M72-en. Ja, det er litt artig å hanskes med ting med stor fuck-up-faktor. Det er stemning. Bak stilling! Du er spotter for hånd, og når du har gitt tommel opp, så betyr det klart bak, og da er du fri til å skyte. Tenk mer bak stilling. Nei, det er dagens høydepunkt. Adrenalinkick det der. Etter 3 måneder med intensiv våpenopplæring og overlevelsestrening skal aspirantene på sin første realistiske øvelse. For å kunne gjennomføre dette oppdraget må de sette sammen alt de har lært i felt. Nå pakker vi siste utstyret som vi trenger frem mot hjortefot. Så da er det samband og tilstrekkelig med mat og alt det som trengs for å løse et oppdrag. Ja, vi skal ha med oss 5 kart. Det er ikke så betryggende at vi har 5 etter 50 000 kart. Kart over hele Sør-Norge nesten. Det er en gammel, tradisjonsrik øvelse her ved FSK. Det går langt. Det er overvåkning, det er å bli jakta på,
og det å så trekke ut og gå enda lenger ut igjen. Så det mange som ser fram til den der øvelsen her, både med skrekk og gru. Det blir jo noe helt annet når vi skal ut nå. Det blir jo ikke sånn som trening, det blir jo litt mer ekte. Det blir spennende å se hvordan vi takler det. Det er bare skjerpa. Det jo også en seleksjonsfase inn i det her. Det kan være sånn erfaringsmessig 1 til 2 som faktisk ryker ut av utdanninga på den øvelsen her. Jeg tenker jo selvfølgelig på dette med at de kan ryke ut, og enten kan gå ut selv, eller at en god kamerat i troppen kan ryke ut. Det henger i bakhodet. Krim, iridiumstelefon. Ja, topplokk. Bensin. 2 liter i hovedrom. Og en biter. En bit på kropp og M72 utenfor sekken. Flott. Dette må det jo gå fra mjuk og god og varm seng. Da var vi i gang da, gutter. Aspirantene blir sluppet av i skogen ved Rygge i Østfold, og skal i løpet av de neste dagene komme seg til et oppgitt møtepunkt ved kysten. Å bli jaget av en fiende i ukjent landskap kan fort bli realitet på skarpe oppdrag. Og denne øvelsen vil gi svar på hvor godt de behersker en slik situasjon. For ikke å bli oppdaget av fienden må aspirantene bevege seg om natten. Der. Når man går om natta, så kan det gå galt det. Plutselig så står du foran et 2 meter, 3 meter, 5 meters stup, og nødt ikke å hoppe ned det ut. Så det går sakte om natta, det gjør det. Det ikke bare terrenget som gjør øvelsen vanskelig. De blir også jaktet på av menn med spesialtrente hunder, og må derfor hele tiden holde et høyt tempo. Hvis de blir oppdaget, ordren å åpne ild. Dette her jo helt mulige skarpe oppdrag som de kan bli satt til senere. Jeg har blitt skutt! Jeg har blitt truffet! Nå er oppe på fallskjerm, nå er fallskjermjeger, synes jeg. Fallskjerm opp, aspirant Arne, klar! Insider i kveld med på opplæring av fallskjermjegere, og troppen på sitt første realistiske oppdrag. Det blir jo noe helt annet når vi skal ut nå. Det blir jo ikke sånn som trening, det blir jo litt mer ekte. De skal uoppdaget ta seg til et avtalt møtepunkt, mens de jages av menn med spesialtrente hunder. De blir hele tiden vurdert, og kan når som helst lukes ut av troppen. Så det siste 300 meterne igjen. De verste, så må glede seg. Etter flere dager på flukt fra jagende hunder, har aspirantene kommet samlet til det avtalte møtepunktet, og de ett skritt nærmere å kunne kalle seg fallskjermjegere. Troppen har vist at de kan ta seg gjennom fiendtlig territorium, men på den andre siden av fjorden venter nok en ny og krevende øvelse. Går bra, eller? Ja, synes det. Greit. Sliten? Ganske sliten nå, altså. Ganske sliten med det. Det som gøy å se på nå, det at nå har gutta slitet, og det har vært hardt, ikke sant? Du ser på at de litt tynne, det dårlige bein og sånn, men så det går 2 sekunder, så humøret der igjen. Altså det gullfiskminnet,
Det en ting du må ha for å drive med det her, ikke sant? Du ute og hater og driver med ting dag etter dag, uke etter uke, år etter år. Men likevel så gyver du på en ny gang, og det det her med holdninger og motivasjon her i den pakka der. Sitter i det. Bare de får seg litt sjokkis og en dusjen, og så de på igjen. Til nå har opplæringen kun basert seg på å innhente informasjon og bevege seg uoppdaget i fiendens område. Nå må de også bevise at de kan angripe og uskadeliggjøre en fiende. Dette første gang aspirantene skal angripe med offensiv ild. Det som de skal ut på nå et ildoverfall. Det egentlig den enkleste formen for angrepsstrid. For vi bygger på, og vi begynner med det enkle, og så bygger vi på etter hvert. Og for å få det her best mulig til, så må de lage seg en god plan. For dette her jo helt mulige oppdrag, skarpe oppdrag, som de kan bli satt til senere. Aspirantene skal presentere hvordan de har planlagt å angripe målet. Fra vår base, som lokalisert her, går vi på vei og trekker vi mot målområdet her, slik at vi følger aksen som går herover. Men du har misforstått litt i forhold til det som var min ambisjon. Okay. For å gå inn på et mål med 15 mann, og der du ikke kan beskytte alt fra en vinkel. Og... Ja, jeg har seg meg. Og så du må tenke litt over den oppgaven der. For altså, hvis du hele tatt hadde nærmet deg så nærme i dag og kompromittert, hadde det ikke vært noe vits i å planlagt en ordre, for da hadde folk vært borte. Nå det også snart desember. Dere har vært inne i 4 måneder. Om et halvt år så kan faktisk, hvis noen skriver en beredskapskontrakt, så kan du faktisk i prinsippet rimelig kjapt havne ut i en skarp situasjon. Dere ser det nå. Det jo, jeg vet ikke hvor mye dere har reflektert over det. Men det også noe å ta med seg i treninga dere driver med nå, ikke sant? Det ble stille her nå, sa det. Når vi trener på å skyte folk i huet, liksom, vi skjønner at det ikke bare en firkantet pappfigur. Det verdt å sette seg ned en gang imellom og reflektere over de tingene der. Det må til. I grålysningen flytter de seg forsiktig til postene sine, og der må de ligge stille og vente på dagslyset. Ser du noen mål, eller? Ja, det gjør det, ja. Det dobbeltmål. Hvor det? Ja, det bare furu der borte. Nei, det litt spennende. Jeg gleder meg til å skyte. Målet å uskadeliggjøre et pansret kjøretøy lastet med eksplosiver og trekke seg ut uten egne tap. Alfa 6 det der. Over. Det bra, da vi klare. Ild! Jeg blir truffet! Alfa 5 truffet! En av aspirantene har fått ordre om å spille skadet for å teste hvordan troppen håndterer situasjonen. Medic! Medic! Jeg blir truffet! Masse fra høyre lår! Høyre lår! Høyre lår! Rett over kne, han blir truffet. Det ble fra hodet. Tilbake. Dekker du med minibus, så kan jeg bære han bort. Ja, rett. Sekken min. Legg det opp her. Deler av troppen blir igjen og fullfører oppdraget, mens de andre bærer den skadede i sikkerhet.
Gå på skuldra. Grim, børsa di. Hæ? Børsa di. Ja, faen. Starter blodsøker, eller ikke? Masse blod. Starter blodsøk. Blod fra hodet. Jeg vet ikke hva som har skjedd. Sånn. Våk igjen. Han er bevisstløs, du må... Bevisstløs. Jeg har friluft på deg. Takk skal du også. Bør litt på hodet. Hey, Arne, du må få lagt en plan videre herfra hva vi gjør nå. Bevisstløs person, skudd i låret. Vi har satt på tourniquet og stappasåret. Ja. Lite sår i hodet. Han er bevisstløs. Hei, snart. Finner du desinfeksjon? Det kommer ikke en blodsår her. Jeg kan legge den. Kjenner stikk. Der, ja. Du har pust. Pass på, legg over hjelmen, så har jeg ikke huset. Stått! Ja, det koker i hvert fall ganske bra i hodet på medikken når det skjer sånne her ting. For du har liksom drillet på det, men også er alle nye momentene som kommer. Ja, det var bra jobba, Tormod. Ja, dritnice. Det blir fort kaos. Det er vanskelig å si hvordan man ville ha reagert på ordentlig. Ja. Jeg tror det der er stryk. Det er veldig fint å få et innblikk i hvordan en sånn reell situasjon kan være. Da. I en skarp situasjon så må vi være i stand til å kunne bære folk året ut. Da. Det er et krav som stilles i å være en soldat. Da. Øvelsen er nå over. Troppen gjennomførte oppdraget og bar den skadede i sikkerhet. Jeg digger å være ferdig nå. Det har vært mye dritt og kaldt og slitsomt, men det har vært spennende da. Det var kul liksom, avslutning på det, synes jeg. Etter 4 måneder med krevende øvelser har befalet vurdert alle de 14 aspirantene. Det er selvfølgelig noen som har ting de må jobbe med fremover, men det skulle bare mangle. Aspirantperioden er over, og som et symbol på at de har kommet videre i utdannelsen, får de utdelt den vinrøde bæreten. God dag, fallskjermjegere. God dag, god dag. Kan ikke stå sånn, dere. Kom rundt meg. Halv sirkel. Ja, 1400 søkere. 450 som møter på rekruttskole. 23 som fullfører opptak. 14 som blir tatt opp. Dere er de 14. Alle er med. Alle i troppen er nå kvalifisert til å gjennomføre treningen i fallskjermhopp. Tusen takk. Gratulerer. Tusen takk. Gratis. Som dere vet, gutta, så er bereten det felles symbolet for alle som jobber i FSK. Så bereten bæres med stolthet. Når dere går i uniform og beret, så skal dere se bra ut, være rett i ryggen, oppføre dere som folk. Forstått? Forstått. Veldig bra. Takk, gratulerer. Men Mathias har jo gjort dette på en speil. Du må ha den nærmere øyet. Den skal lavere. Få se. Jeg vet ikke hvordan jeg ser ut, da, men det er også her. Det er også det ser jo ikke ut. Det er jo helt hjelpe litt grann. Mer sånn, men det er jo ikke helt bra der, men du får jobbe litt med det. Nå er gutta ferdig med kurset. Målsetningen er nådd. Det gikk bra.
Men nå skal de få seg helg hjemme, og så starter fallskjermkurset neste uke. Det er nok mange som setter pris på. Da blir liksom den store gullerota den høsten her, å starte med det. Jeg har gått og gledet meg til det lenge, og alle spør sånn, ja, har du hoppet i fallskjerm? Og så litt kjipt å si, nei, jeg har ikke gjort det. Så er han fallskjermjeger. Må ha hoppet fallskjerm når man er fallskjermjeger, synes jeg. Hvis ikke kan man ikke kalle det. Det til meg var i hvert fall mye motivasjon da, på opptaket og sånn. Fallskjermhoppinga. Det er liksom, det er jo ikke det vi gjør hver dag, men det er en stor del av fallskjermjeger, så det blir fett. Det er skikkelig. Bare stå på kanten av Herkulesen og så bare hive seg derover. Det blir bra. Det verste som kan skje er at du deiser rett i bakken. Det er helt rått. I kveld er Insider med når Forsvarets spesialkommando utdanner fallskjermjegere. Jeg lykkes! Troppen har gjennomført massiv trening, og de har endelig blitt tildelt den symbolske bæreten. Tusen takk. Alle i troppen er nå kvalifisert til å gjennomføre trening i fallskjermhopp. Må ha hoppet fallskjerm når man er fallskjermjeger, synes jeg. Troppen er tilbake på Rena og skal nå i gang med forberedelser til sitt første fallskjermhopp. Når spesialsoldater er på skarpe oppdrag, må de hoppe fra fly uten å bli oppdaget av fienden. Dette krever en helt spesiell trening, og det finnes ingen rom for å nøle. Ok, hør etter. Leksjonen som skal foregå nå her inne, vi skal gå gjennom deres handlemåte i forbindelse med eventualiteter, fare for trelanding, høyspent, vannlandinger, og til slutt skal vi gå gjennom hva dere skal gjøre hvis situasjonen oppstår, at dere blir hengende etter flyet. Kom igjen nå. Jobbe, bruk beina, skaff med. Jobbe. Skjerm, grip styrehåndtak. En fallskjermjeger skal hoppe ut fra svært lave høyder og har derfor få sekunder til å reagere dersom fallskjermen ikke løser seg ut. Så etter gjentatte driller innendørs må de simulere hoppet i leirens hoppetårn. Fire mann her! Klar, kobler klar. Men opp! Riksmester, fallskjermhopperaspirant Arne, klar. Go! 1, 2, 1, 2, 3, Flyrykke! Kickfart der. Hallo. Altså, går det bra med gjengen? Ja, det går bra. Det er vel som vanlig. Ja. Så skal være oppe på tur og se på noen i tårnet, eller? Ja, vi tar opp og går opp og ser på tårnet og så tar vi en prat med gutta. Ja. De går opp her nå, så det går bra. Sjefen for Forsvarets spesialkommando har kommet på besøk for å hilse på den nye troppen. Det som er filosofien vår bak den utdanningen som fallskjermjegerne går til, det er jo at de skal være forberedt på å møte oppdrag som de kan møte i fremtiden. Veldig mange av de vernepliktige fallskjermjegerne her vil jo søke spesialjegeropptak.
1, 2, 1000, 2000, 3000, 4000. Det som har vært erfaringen vår fra Afghanistan, er jo at forberedelsene har vært så gode gjennom trening og øving hjemme, at når du først kommer til en operasjon i Afghanistan, så føles det på en måte som at du er på trening hjemme uten at noen evaluatorer henger over deg og gir deg tilbakemelding. Ja, du er på mange måter så godt trent at det føles egentlig bare litt som en befrielse å få gjøre det her på en ordentlig måte. Nå skal vi gjennomføre tårnhopp fra simulert Hercules. Ja, nå skal vi opp hekk. Nå skal de demonstrere dørmarsjen og opptreden etter utsprang. Prosedyremessig og eventuelt nødprosedyre hvis jeg roper flyr ikke. Det er bra. Og det har gått bra med alle 14? Så langt så ser det bra ut, men fortsatt noen tårnhopp igjen, og selvsagt fallskjermhopp er det som vil gi oss det endelige svaret på om det var godt nok, men det ser lovende ut. Men Cato, hvis det er noen som ryker på deg, det har jo skjedd. Hva er det går i da? Altså, noen sliter mer med høyder, og den frykten som oppstår, noen klarer ikke å omsette drillen til praksis. Hva synes du om kurset så langt? Er det godt å hoppe ut av flyet på ordentlig nå? Ja, jeg gleder meg til. Det blir stort. Men så vi får se hvordan du reagerer på når du ser ut luka kontra å bare se 8 meter ned her. Ja, hold lykke til. Takk. Takk for det. Etter 5 måneder med øvelser i felt skal endelig aspirantene gjennomføre sitt første fallskjermhopp. Det er første hoppet til gutta. Nå har de hatt ei uke på bakken med bakkeperiode, og så blir det opp i flyet i dag. Så det blir spesielt da. Det er nok mange som grugleder seg litt til det greiene her. Nei, det er å hoppe ut fra et fly, da. Det verste som kan skje er at du deiser rett i bakken. Men det skjer jo ikke sånn. Det har kanskje skjedd en ulykke for 20 år siden eller 30 år siden, og sånt, men det er jo veldig gode ivaretatt sikkerheten veldig bra. Da. Så har vi jo en reserveskjerm her også, så det er bare å dra ut hvis det skjer noe gærent. Så det er trygt her, det er forsvarlig, men det er likevel skal opp ut i lufta. Det første hoppet gjøres fra et småfly. Aspirantene skal hoppe 1 og 1 og testes i individuelle ferdigheter. I det første hoppet er det psyken det står på. Førstemann, altså sistemann ut. Noen av disse her vil mest sannsynlig måtte jobbe mye med seg selv for å få til dette. Så selv om de skal nå bli fallskjermjegere, så er det veldig varierende hvor komfortabelt det er med å hoppe fallskjerm. Det blir fett. Jeg gleder meg. Da er det klart vi gleder oss. Noe inn i helsike. Det blir gøy, herregud. De sier de andre gutta, det er ikke så lett å beskrive oss nær, det er bare så fett. Se på. For å kunne settes inn uoppdaget bak fiendens linjer, hopper fallskjermjegerne ut helt nede i 150 meters høyde. Det betyr at aspirantene har kun 4 sekunder på seg til å løse ut reserveskjermen dersom noe går galt.
helt rått. Stå I døra var et helvete de 5 sekundene, men endelig få kommet ut, det var nydelig. Fy faen, det var helt vilt, ass. Herregud. Kjempe. Nei, det sykt å bare stå på kant her, og det akkurat som jeg skjedde for meg. Det var helt nydelig. Det ganske skummelt da, når du står der. Hvis man ikke litt redd første gang man hopper ut av fly, så man bare dum. Ja, det var litt skummelt med en gang, ja, men det var dritfett. Det sjukt, ass. Det bare høy på livet nå. Det kult, ass. Etter at alle I troppen har gjennomført hopp enkeltvis, skal de over I Hercules-flyet og hoppe samlet. Å, fy faen, så kult. Digg. Fy faen. Spennende. Fra beina henger en 50 kilos pakning med alt utstyret de trenger under skarpe oppdrag. Aspirantene må hoppe med 1 sekunds mellomrom for å unngå at patruljen spres ved landing. Nøler de for lenge I denne situasjonen, havner de siste utenfor hoppfeltet og risikerer en farlig trelanding. Den siste store testen over. Alle aspirantene gjennomførte hoppene korrekt. Etter månedsvis med beinhard trening kan aspirantene feste spesialkommandoens vinge på brystet og endelig kalle seg fallskjermjegere. Tropp! Rett! Giv akt! På stedet! Vei! Vei! Jeg vet at dette her en stor dag for dere. Det noe dere har ventet på lenge. Gått et halvt år. Dere har vært igjennom mye. Og endelig så kan dere kalle dere for ordentlige fallskjermjegere når dere får vingen. Sammen med Bereten og den hvite vingen så utgjør dette her et symbol som dere skal bære med stolthet. Gratulerer. Tusen takk. Etter dette året her som fallskjermjeger så ønsker jeg å gå videre til å bli profesjonell spesialjeger da. Fornøyd med å stå her I dag og fortsatt være en av de 14. Gratulerer. Takk. Og man kjenner jo etterpå at man får skikkelig selvtillit og føler at du klarer det meste når du først har klart noe sånt da. Gratulerer. Altså det gjør noe med, personlig så gjør det noe med meg også. For at det å se at de har offret så mye for det her, og at de setter stor pris på det, ikke sant? Så det sånne dager som det her som det verdt å jobbe for. Da har dere fått symbolet. Da det den vanlige avslutningen. Følg med. Tropp. Rett. Tre av med landingsfall. Høyre bakover.
helt vilt, ass. Herregud. Insider er slutt for i kveld. Vi ses om en uke. Har du sett en mannhai? I Insider neste